Sodan har vi kuttet ned en god del trær, og har allerede laget en litt sånn starterplass egentlig for akkurat her vi er nå. Egentlig ganske greit. Skjer ingenting her nå. Skjer ingen diamanter. Jo da! Jeg skjønte! Jeg holder på å stusse av diamanter. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til episode 2 av Minecraft Hardcore-serien min. Mitt navn er Fredrik Nordvin, og det er kjempehyggelig å se deg. I dag skal vi ta oss og jobbe enda mer på vår hovedbase, skaffe enda mer liv. Men før vi tar oss og gjør det, så er det to ting som jeg ønsker å si, som jeg ønsker at du skal ta oss og gjøre. Det ene er å huske å legge en stor tommel opp på videoen her, abonner på kanalen, og ikke minst trykk på bjella. Og nummer to, selvfølgelig, skaff deg Norges feteste og mest komfortable merch som finnes ut der. Selvfølgelig Nordvin-merch. Det finnes både i hettegenser og t-skjorte. Så plassen har blitt utrolig fin på veldig kort tid. Jeg er ikke helt 100% ferdig med akkurat alt det som er rundt her nå. Satt opp en liten well, egentlig som heter en liten brunn her nå, hvor vi har en liten Infinity Water Source av vann, noe som vi selvfølgelig trenger. Og så har vi da selvfølgelig den lille koselige delen her. Det som er planen fremme her nå, det er i alle fall å kutte ned en god del, eller hogge ned en god del trær. Og så skal vi ta også plasser en god del som birchwood, også oakwood. Vi skal ha masse forskjellige trætyper rundt omkring, masse forskjellige trær. Og det er veldig, veldig kult. Det som er planen i dag, som sagt folkens, er å utvide. Vi skal ta og lage en farm borti her. Der kjenner bort en zombie. Altså, jeg ser at det er et hull her nå, men jeg er veldig usikker på hva er det egentlig som er det som skjuler seg ned her. Skal vi se her, oi, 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 ok. Alright, alright, man. Ok, let's go, bro. Let's go, let's go, let's go. Skal vi se, nå har du en kobus bak deg også. Det skal ikke jeg kunne med, det skal ikke jeg kunne med. Glem det. Sånn, nydelig. Er det her en cave som er noe å stole på, eller er det en blindvei? Veldig sikker på at jeg blir med, eller, ei, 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 kikk her faktisk, kikk her da. Altså, det her er jo faktisk sinnssykt nice, altså det digger, det er liksom en annen vei på en måte for å komme seg en helt annen plass enn på en måte der vi bor da. Så det her er jo faktisk en sinnssykt nice vei også. Så jeg tenker at vi kan ta også, allerede nå så tenker jeg at vi kan ta også bare spar på den her. Og så kan vi ta og så piffe den opp litt annet, og så lager vi til en litt annet bedre tunnel litt annet senere. Men råkult i alle fall at den her er, og at den faktisk går bare litt under jorda og en liten gang, og så kommer ut menneskegang. Så det som jeg har tenkt å gjøre nå, folkens, allerede på starten her nå, det er at vi må ta og så dra en liten tur til landsbyen. Vi må rett og slett ta og så snakke med Fisefinn, fordi at han har en god del stash, han har en god del shit, som jeg ønsker, og som jeg trenger. Jeg er enda heller ikke ferdig med den der fantastiske gruva som vi var i forrige episode. Altså, vi trenger fortsatt flere diamanter, vi trenger fortsatt å dra på et eventyr dit. Så, først og fremst, første prioriteten her nå, det blir å dra til landsbyen. Og se på hva i alle dager er det egentlig Fisefinn holder på med. For se om vi får av å stjerte noen cauldrons og slingene og slingene som jeg husker som var i denne byen her. Hvor er Fisefinn? Hva har dere gjort med Fisefinn? Hvor er Fisefinn han? Der er Fisefinn. Hallo kompis! Hallo, skal vi se, jeg har tatt meg litt sånne bær fra skogen til deg. Skal bare ta og spise opp nesten alle sammen, skal du få noe av det siste. Eller, du kan få den her, ok? Vær så god, Fisefinn. Vær så god. Bare hyggelig. Og så til igjen, så kan jeg ta med den her. Da forsvant selvfølgelig Fisefinn, da ble det ikke noe Fisefinn lenger. Den er grei. Kan ta med litt poteter, kan ta med litt carrots, litt av en vete. Det er jo egentlig også nice å ha. Skal vi se hvis jeg tar også. Altså, nå er det ikke meningen å robbe hele plassen din da, Fisefinn. Det er jo ikke det. Så hvis du bare tar og flytter deg, så skal du faktisk få lov til å... Eller kanskje jeg skal da være hyggelig å bare gi den tilbake. Altså, jeg føler at jeg trenger en Fisefinn her i livet mitt, altså. Men siden at hele den landsbyen her er jo fullt med kun leatherworkers, så tenk at det kan vi ikke ha noe av. Så vi tar med alle kolumnsene som er for å ta så fin. Veldig fin dekoreringsblokka som er ganske nice. Ene kan jeg kanskje da holde igjen til han der kisen her. Det er Knut. Det er Knut, og så har vi Fisefinn som er i landsbyen her nå. Og så er det vel, hvis jeg ikke husker helt feil, så er det vel en ting til, eller to til stykker her, nydelig. Ta med dem da, for dem trener vi ikke. Dere trenger ikke så mange cauldrons, det har dere virkelig ikke bruk for. Den siste gangen får, ok, to stykker, det holder i massevis. Se der da, Fisefinn er tilbake. Ja, Fisefinn er tilbake. Fantastisk, står jeg på å snakke med Berthe. Ja, ja, nei, men det er greit det. Så er dere forholdet dere til deres eget hus, så går det fint. Ikke så her på clean eller på make love, for det får dere ikke lov til. Så den store planen min, i alle fall med dere cauldrons her, det er jo selvfølgelig at jeg skal ta og bruke livs på det. Så da litt husker jeg om jeg ønsker å ta og bruke birch, eller om jeg tar noe annet. Tror ikke altså jeg kjører på med å bare ta birch, ass. Det er en så sinnssykt fin livs å bruke, så jeg får ta det med dem. Oi, se her da, litt av denne bygget da. Det går fint. Nå kommer jeg ikke opp i gang. Sånn, der da, da har vi det. Nydelig. Så når vi har ca. 24 stykker, det er en fin mengde det, så kan vi ta og så, skal vi se, hugge ned treet. Og så kan vi forhåpentligvis bare stå her og be til Gud, Allah, Masha Allah, bare vær så snill, få
Nå slapper jeg inn fra å dra her. Please, det er ikke mye på å gå på, men det må være et eller annet, liksom. Og så skal vi ta oss og være så smart og bare ta oss og dekorere litt randet. Sett opp den der, for eksempel. Sett opp den her. Det har vært ganske, ganske nice. Eller kanskje hit i stedet for. Blir kanskje litt tight. Altså, jeg plasserte jo det her egentlig... Alt det her ganske midlertidig, fordi at jeg vet ikke om jeg vil ha det akkurat sånn som det her. Tenk av litt den bukse, litt andre ting her og der egentlig. Men akkurat nå så er alt bare, altså hvordan jeg har designet alt det her ganske midlertidig da. Siden at vi fant det fantastiske koselige inngangen her, så tenker jeg at jeg ønsker å ta oss og beholde den. Nå har jeg selvfølgelig gjemt en spade, kanskje det aller viktigste. Det er jo selvfølgelig spade og en god mengde med dirt. Ta med, skal vi se, to stacks med dirt her nå, og så tar vi med, har vi vel en spade her? Ja da, vi har to stykker også, det er jo midt i blinken. Nydelig. Så som sagt da, så ønsker jeg jo fortsatt å beholde denne plassen her, for jeg synes den var ganske fin, og jeg tenker kanskje gjøre noe fett med det, så vi kan lage en liten vei, da, en liten gruvevei nedover, og så ut på andre siden. Kanskje vi tar og slår opp noen flere hus der, kanskje det her måtte være et mellomledd. I don't really know, men vi får bare ta og så se. Det som er sikkert å vise at dere her, fantastiske trærne som vi har her, dem går ned i dag, ass. Så jeg tenker jo umiddelbart at jeg ønsker å ha fortsatt en vei som går her, som er cirka 3 brei, sånn som jeg har gjort det her da, så det er ganske fint. Så vi kjører i alle fall på med den stilen der, den ser selvfølgelig til å bli litt enn skrått. Skal vi se, vi gjør det sånn som det her, gjør det nice. Her har vi selvfølgelig ditt hull som er dekket over, og som jeg selvfølgelig har vært så smart jeg lurer, at jeg selvfølgelig, ja, hva har Fredrik gjort? Jo da, han har selvfølgelig tatt deg med gressene og luringen der. Og så er det bare å kjøre på med å bruke cobblestone til alt det gode. Skal vi se her nå, prøve å plassere det litt random her nå, og så bare lager vi en fin og flott vei. Fresh, nice, da har vi en liten vei som går her. Vi har egentlig tatt oss å expande her ganske så fint også. Eneste lille problemet mitt, som jeg virkelig ikke håper jeg må ta oss gjøre, er å faktisk flytte denne brønnen her litt lenger hitover. Litt enn kanskje lenger hit. Det er det, akkurat nå så er det min største bekymring. Det er det, absolutt no doubt angående det, ass. Men det som jeg tenker å ta oss å gjøre her nå, siden at nå har jeg jo selvfølgelig hugget ned dette treet her, så må jeg ta oss å lage en liten fence gate. Det er også ganske greit å få med seg. Og selvfølgelig ta oss å smekke opp og lage med neste gang. Skal vi se, det er sånn ut, ja, og så er det... Oh, come on. Det er dårlig, ass. Sånn. Der, vet du, da har vi i alle fall til... Syvende og sist, så har vi i alle fall klart å lage en fence gate. Så tar og så starter her, sånn, og så går jeg ut hit, lager litt en skott. Her er det egentlig ganske fint hvis den er her, og så kan vi lage en liten vei hitover. Det har vært sykt nice også. Lager 3, tar den 2, og så går vi litt innover her igjen nå. Lager den her litt større. Sweet. Der, ja. Dette ser ut som noe av det. Dette ser ut som noe. Fett. Veldig, veldig, veldig kult. Så da tror jeg kanskje at jeg heller tar og flytter brønnen litt lenger hit, og heller lage en vei som går rundt brønnen, så vi har på en måte en liten avskjæring her, egentlig. Og den delen her så har vært nydelig å ha denne fenskeheten her på. Sweet, ass. Det er faktisk sinnssykt rått. Jeg digger det. Jeg digger det. Så det blir jo litt av en forandring her nå da, hvor jeg egentlig bruker som regel å ta slabs og stone bricks og stairs eller pakka, men nå tar jeg som regel bare the big boys da. Så da vet du, da har jeg kommet godt i det, og bare følg med på det her. Se på hvordan det her ble til slutt. Altså det ble sinnssykt nice. Jeg ble sykt fornøyd med akkurat på hvordan det der ferdige resultatet her ble. Og så laget jeg en liten vei her nå som gikk hit. Den her kan jeg ta og gjøre den forresten til, skal vi se, til dirt. Den trenger ikke akkurat å ha sånn. Skal vi se, så bare fyller jeg opp litt randet. Men altså, den delen her er ikke akkurat i hovedfokus akkurat nå. Jeg tror kanskje jeg må ta oss og utvinne litt randet. Og det kommer nok mest sannsynlig til å ta oss og gjøre. Men det som er fokuset nå, vi skal ta oss og høste inn alt dette her. Vi har, som dere ser, en god del vete. Vi har litt denne bete. For vi har selvfølgelig, og grøter ikke minst, for vi har selvfølgelig tatt og snakket med Fisefinn. Og stjert absolutt alt det Fisefinn har. Så det som jeg gjorde da, siste gang når jeg kom opp fra gruva i forrige episode, det var at jeg selvfølgelig tok oss og laget en liten sånn indikasjon på hvor jeg har vært der. Hvis du ser her nå, så ser dere i siden der, hvor vi har cobblestone. Der er det jeg har vært. Så det er jo selvfølgelig en stor mineshaft som er under der, og det synes jeg også er ganske kult, for da har vi tilgang til også rails. Vi kan jo selvfølgelig ta og så lage det, men å sløse bort masse ressurser og sånn på det, det skjer ikke jeg så mye vits i, altså for å være helt ærlig, det gjør ikke jeg. Så det som jeg tenkte kunne vært litt kult, det er jo faktisk også å lage en liten, skal jeg si, en liten bane, en liten minecart-bane til den gruva, så det blir raskere for meg å komme meg frem og tilbake til denne gruva. Det har i hvert fall vært kult. Altså, det er helt sinnssykt. Du har sett på hvor det skjer. Om jeg tar 180 grader, om jeg tar 360 grader rundt, så er det, altså det er jern overalt, ass. Det er helt crazy hvor store mengder det er med iron her. Skal vi se her nå. Hvis vi går hit nå, så så jeg det var noe greier her. Og det her er litt sånn småredd, så derfor er det bare å ta opp denne skjolden her nå. Og så, let's go. Har vi flere folk, eller? Har vi flere folk? Ja. Skal vi se. Jeg går i hvert fall litt nedover. Går ned til blindgate. Nesten. Det er noe som ser ut som blindgate. Her har vi en zombie, som har selvfølgelig en spade. Glem da.
Han er vekka, kompis. Han er vekka. Skal vi se. Nå vet du, nå er vi på vei mot diamantene. Der vet du, nå går det nedover. Ja da. Let's go, champs. Let's go. Ikke vær i veia for meg. Nå er jeg på Diamond Rush her, ok? Nå er jeg på det store Diamond Rushet. Bare følg med på rekeven her. Det er så stort, vet du. Det er så stort, og jeg digger det. Nå kommer diamantene. Kjære nå, kjære nå. Hvis jeg finner en diamant nå, folkens, så skylder dere meg en stor tommel opp, så knus den tommelknappen hvis jeg finner diamanten her nå. Det synes jeg fortjener. Det synes jeg har vært faktisk oppriktig veldig, veldig flink. Skal vi se. Let's go. Vi hopper ned inn i en cave eller et eller annet som jeg er. Skal vi se. Bare kom oss ut her nå. Det var i alle fall en god redstone her da. Det var lapis, men det var ingenting. Altså, null diamanter. Kom igjen da, hæ. Kom igjen da. Slutt å være teit. Slutt å være teit. Jeg trenger diamanter, ok? Det eneste jeg trenger nå, så når jeg er seriøst, når jeg er deal med serien mine, når jeg er deal med stormen, for dem som ikke vet hva stormen er, så er det jeg kaller deres abonnenter, dere som ser på. Dere kaller jeg stormen. Jeg tror dere er en Norges fetteste. Men altså, det må jo være, kom igjen da, gi meg litt den kjøtt på benet. Det må jo være noe juicy, det må være noe diamanter rundt omkring nærmere her, altså. Vi var liksom på level 11 her nå, så det var stor mulighet, han var jo gigantisk, altså. Jeg er på god rundt her nå, bare på da. Kom igjen da, fin diamanter. Det er ikke sånn at jeg har en limited med den torchesen her heller. Altså, det går seriøst på gear nummer 5, altså. Det går fort som bare det. Ja da, endelig, woho! Endelig fant vi diamanter, å fy flate. Altså, jeg var så sikker på at jeg på går rundt her på, går rundt i ringa. Altså, det var jo ingen diamanter, whatsoever, uansett på hvor man var, uansett på hvor lovende ting så ut. Men endelig så fant vi det. Å fy flate, nå er jeg happy. Nå er jeg stinskappig, så er det nok, folkens. Er det nok til å lage diamant pickaxe? Ja, det er det. Å, så deilig. Å, det er flere, det er flere. Woho, nydelig. Ja, det er seriøst. Det er konge, folkens. Det er seriøst konge. Alt jeg har lyst på. Skal vi se. Bra at det ikke var noen diamanter under her, at jeg bare så rett opp om, for det har vært rett i døden her nå. Men hele fire diamanter, det er konge. Var det fire, eller var det fem? Miste jeg den, eller? Jeg har for real ordet det. Jeg er litt utenfor om jeg mister den, men ja, ok. Men i alle fall, jeg har funnet diamanter. Jeg er super happy, og nå er deres tur til å gjøre det dere lovte meg. Og det er selvfølgelig, husk å legge en stor tommel opp. Altså, jeg er kjempe happy med å runne her, altså. Jeg er super happy med å runne her, at dere faktisk skal finne diamanter. Ja, altså, nå så har jeg satt til meg i verdens beste situasjoner, folkens. Nå har jeg akkurat ødelagt pickaxe min. Det er jo konge, det er jo perfekt. Jeg måtte også bruke iron blocksene mine, så jeg har jo ikke noe mer cobblestone. Skal vi se, der har vi selvfølgelig også en creeper. Nei, men den skeletten. Og jeg har null, niks, nada, lys, torches igjen. Ingen verdens ting. Så det eneste jeg liksom kan trøste meg på nå, dette klarer å komme vekk her. Klarer jeg det? Jeg tror ikke på det hele tatt. Skal vi se. Her er i hvert fall en torch da. Det er jo kult, det er jo greit. Jeg tar med deg da, kompis. Jeg tar med deg. Så på et eller annet magisk vis så har jeg klart å komme meg tilbake til ravinen. Jeg fant faktisk igjen den. Men altså, det er jo greit for din skyld liksom. Men problemet her er at jeg har jo ingen verdens anelse på hvor jeg dro hen etter ravinen. Altså, det er det som er store problemet. Altså, det her er bare ene problem liksom. Men hvordan skal jeg løse dere mysteriumet, dere greiene her? Altså, jeg har ingen anelse. Nå prøver jeg bare å gå rundt opp og kollekte denne torches egentlig. Og så bare se om jeg har fått sånn muligheten til å få tak. Altså, jeg vet ikke, I have no zero clue whatsoever. Her vet du, ja da, jeg tror faktisk vi fant faktisk hovedentrance nå, så vi gikk opp, eller gikk ned aller første gangen. Det tror jeg faktisk. Ja, det er sjukt, det er faktisk helt vilt. Har litt en direwood her, litt en små greier som kan ta oss og komme oss opp med. Så da skal vi se her nå, er det egentlig noe mer vi kan ta oss og gjøre noe som gjenstår? Annet enn noen ting som er sånn småtteri som vi kan ta oss og gjøre litt denne off-kamera. Ting skjer egentlig annerledes ut, ting skjer egentlig veldig, veldig fint ut. Vi har satt opp den her, vi har laget liksom nye veier, vi har gjort ganske, hvertfall egentlig masse produktiv. Fett, vi kan jo ta oss og gjøre en siste ting da, en liten avslutning, og det er jo selvfølgelig å kjøre på med å lage diamond pickaxe, noe som er selvfølgelig superviktig. Så da kjører vi på, folkens, diamant, to sticks her nå, og da har vi laget vårt diamond pickaxe. Ja, det er nydelig. Jeg kjenner at jeg nesten må grine en liten sånn gledestore egentlig, for det her var fantastisk, ass. Det her var et veldig, veldig rørende øyeblikk. Kult. Veldig, veldig stilig. Nei, men folkens, fy flate. For en episode, veldig spennende. Det har vært superkult å ta dere med gjennom reisen her på episoden her. Vi har kommet veldig, veldig langt. Da gleder jeg meg bare enda mer til neste episode og se på hva slags sprell vi skal ta oss og gjøre. Så for da, husk å legge en stor tommel opp videoen. Du får ta oss og legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du syns. Du får ta oss og abonner på kanalen. Gjerne også kommenter på hva vi skal ta oss og gjøre mer av. Hva skal vi ta og sette opp. Gjerne ting som du ønsker å se videre. Og sist men ikke minst, husk å abonner på kanalen og trykk på bjella, og snakkes vi i overmorgen med en ny episode. Ok, ha det godt.